Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Åsen og Øvre Lid er en stor og solid hjørnesteinsbedrift i Sunnfjord, med aktiviteter over hele Nordvestlandet. Det er en av få entreprenørbedrifter som kan ta opp konkurransen med de store nasjonale og sikre at vi behelder mye av de store byggeprosjektene selv i vår egen region. Ellers har de alltid vært en stor, stor bidragsyter til å støtte opp lokalt innenfor sport, idrett, kultur, lokale aktiviteter. En fantastisk flott bedrift. Ok, og det er god knall. Og det er fredag igjen, og i dag er jeg så heldig å få besøk av Arnhild Mallasvik. Velkommen i studio. Takk skal du ha, Simon. Ja. Nå har jeg fått med meg her at du har vært lykkelig gift med en som du har vært i lag med i 33 år, etter å treffes på Kjeri 12. november 1989. Det stemmer. Ja. Det var ikke lenge du fikk sprenge fri, før Nei. Du ble huket tak i. Jeg ble huket ganske kjapt. Han sto der og ventet bak en busk og sjekket ut hva som var der. Ja, så, ja. For du hadde ikke fått sprenge så lenge. Nei, jeg hadde ikke det. Nei. Jeg var bare 19 da. Ja, ja. Så, ja. Gikk på skole i Florø, altså. Nå tok jeg med at du var lykkelig gift, altså er det... Ja, det er helst. Ja, du er det, ok. Ja, det er, ja. Så det er ikke sånn at du angrer på at Nei, du ikke er så tidlig. Nei, vi har ikke planer om å endre på sivilstatus. Veldig kjekt, veldig kjekt. Så har du to barn, en gutt som lever, og en jente som er død. Det har jeg. Jobbmessig så er du leder for AFT på Oreo. Mhm. Og dere lager skyteskive så jeg kjører på av og til med lastbilen min. Det gjør vi. Ja. Og der har jeg kanskje blitt lurt, for jeg har fått høre at det er så voldsomt verdifull, du må være skikkelig forsiktig med seg der. Altså, men du er ikke helt sikker hvor verdifull er du er på handlene. Du må bare ta vare på deg. Nei, du må ikke ta for godt vare på deg. For vi vil jo selge. Sånn. Ja, dere vil produsere. Så du må jo bare bruke deg, du. Ja, vi har mer. Små hull, sa jeg. Vi har mer. Ja, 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 men det er bra. Det er bra. Kan hvem som helst bestille skyteskive? Du spør det godt. Du må vel ha et app for noe elektronikk. Ja, nei, altså vi sender det jo helst til en leverandør som da sender utover ellers i landet til USA. Og, ja. Ja, ja. Ja, for dette er skyteskive som er koblet på data. Sånn at, dette er elektronisk, ja. Ja, mm-hmm. Så du får opp med en gang hvor du traff. Ja. Ja. Og alt blir laget der borte på Oreo. Ja. Så det er ikke sånn halvfabrikat. Nei. Jeg var nettopp og scout skytprøver selv. Mm. Og jeg har jo stått her og skrøtt inn i podcasten, eller svått her og skrøtt det, og at jeg skyter den prøven stående fritt. Og så var jeg litt travel og litt anpusten og kom opp og tenkte, skal jeg legge meg ned? Jeg var jo litt stresset, jeg var litt sånn der som jobber der, at ja, det skulle nå egentlig komme jo alt for sent. Og, ja. Men greit. Og så, men da ble det bom. Det var det. Ja. Og så, men så fikk jeg ta igjen da, og så da gikk det noe bra. Så bra. Så enda så klarer jeg det, men det er stående. Men kan dere lage dere andre ting borte? Du, vi har jo, altså, vi driver jo med arbeid og inkludering, så ja. Vår oppgave er jo å få, vi tar folk inn til oss ifra NAV, som har enten ramlet ut av arbeidslivet, ikke har kommet seg inn i arbeidslivet, ja. Og så skal vi gjøre det som må til for å få deg klart til å gå i en ordinær arbeid. Ja. Og da er det jo ofte arbeidsutprøving hos en ordinær bedrift, eller det er internt hos oss. Ja. Ellers så driver vi jo med veldig mye forskjellig, alt inn renovasjon, og ja, vi gjør masse forskjellig. Ja, ja. Det er bare til å ta seg en tur inn på nettsiden vår, ja. Og se hva vi leverer. Vi har jo lokasjon i Florø og i Førde. Ja. Jeg er avdelingsleder for AFT, som det heter, for Florø og Førde. Så har vi en VTA-avdeling, ja. Som leverer veldig masse tjenester, spesielt i Florø. Ja, lager ved, for eksempel. Ikke så mye ved. Jo, det men, så jeg hele dagen jeg var borte. Det er ikke mye ved. Ikke mye, ok. Det er mest andre ting. Ja, ok. Ja. Men vi har litt ved også. Ja, jeg så det. En så kom bæren på en ved-sak bak der henne dagen. Men det må jo være et veldig givende arbeid. Altså, ja, å hjelpe folk som på en måte trenger hjelp, og så få det til. Og, ja.
veldig, veldig flott å se når folk når målene sine og kommer seg videre og får det bedre. Ja. Det er belønning. Men som leder, blir du sittende mest bak dataen og bare jobber med budsjett og kjeft på de ansatte og sånn, eller får du være med ut og gjennomføre jobben litt også, av og til? Du, jeg sitter mest med det administrative, ja. Og så holder jeg en del kurs. Ja. I KIB og KID. KIB og KID. Ja, ja, det står for kurs i mestring av belastning og kurs i mestring av depresjon. Ja. Så der har vi sånne 10-ukers kurs som jeg er sertifisert i, ja, som vi kjører da. Så hvis jeg blir depressiv, så kan du hjelpe meg. Da kan du bare komme. Ja, ja, ja. Skal du få kurs? Ja, ja. Da tipper jeg vi må ut i naturen litt også. Nei, det skal vi ikke. Nei. Okay. Vi ska vara i klassrummet. Detta är ett kurs. Ja. Det är inte terapi, men det är ett kurs. Vi ska sätta dig i stand till att tackla livet bättre. Ja. Ja. Så att du får det lite bättre. Ja. Mm. Väldigt bra, väldigt bra. Så är du intresserad i Porsche? Älskar att köra Porsche. Ja. Ja, men det är ju ja, det är ju en genom alla tider så har det väl varit en bil som har varit helt upp i toppskiktet då. Ja, men kan du lika så gott med Porsche? Herregud, han är ju så fin. Det suger sig gott fast på vägen. Den sitter som stöpt på vägen. Alltså att gå ifrån Porsche och in i en annan bil, det är stor forskel. Ja. Du slakker ikke av hvis det knappeste svinger. Nei, da gir du gass. Så da ryker det, og du bare flyter gjennom svingene, ligger så støpt på veien. Altså. Å nei, herregud, det er deilig. Ja. Den er selvfølgelig elektrisk. Elektrisk? Ja, ja. Ah, ja. Det er Porsche Taycan 4S, må vi vite. Da kan jeg tenke meg at han går litt også. Han går seg i olja litt. Ja, ja. Skal snart ned gjennom Europa nå og teste han på... På autobahn. På autobahn. Ja, det. Fri fart. Ja. Så det blir gøy. Tror du kommer til båtene? Ja. Du skal det? Ja, helt til topps. Ja. Det er noe sikkert 320 eller noe sånt, ikke det? Vi ska testa. Det är väldigt, väldigt, väldigt kjekt. Mm. Ja, ja. Jag hörste det är ju så mycket stora vätebanor. Jag hörste också att när det var... Nej, jag vet inte vilket det var. Men när jag kom köra... Jag tror det är låget i 180 eller 200 eller sånt. Och där kom det en fyr med camping förbi. I bra sig. Men så hade det kommit nog... Alltså, säkert här tänker vi kilometer. Men där är det klart den farten där så är det säkert en mil längre fram då. Mm. Men då begynte jag att köra lite som plastdelar här och där. Så till slut så stod han ute i gröften. Kun med ramma igen nere. Och lite köken grej så stod han. Ja, det är inte tamme enkelt. Ja. Det är ju helt grejt. Men jag har hört det här. Alltså det är ju frifart. Mm. Men alltså, du har lov att köra så fort. Det är någon blir ju tatt ett eller annat av. Är det, då? Men det är inte bara frifart. Nej. Det är ju sträcke. Alltså långa sträcke. Men så kom du ju in i... Ja. Hvis det rekker med 130 eller 100. Ja. Ja. Så da kan du bli tatt. Ja, og dette kan du sikkert fort bli blind på. Jeg får helt vondt i magen bare tenke på enda. Det er mange, mange år siden. Jeg har kjørt lastebil ned til Sør-Sverige. Mm. Jeg er ikke vant til å kjøre. Altså, jeg er vant med å kjøre opp ned til Østlandet. Men så hadde jeg nok ture helt ned, eller vet noen plastdeler. Helt ned i Sør-Sverige. Disse veiene opp igjen sitter i 90, lastbilen går jo bare i 90, så du sitter opp igjen og ser på disse her gjæra langs motorveiene. Det er jo liksom dyreinteressert, så av og til ser du liksom falka eller jaktfalka sånn, som sitter på gjæra. Sånn. Men du blir jo så blinde, så du sitter sånn der, og der kommer jeg også inn til en plass, plutselig det endrer seg. Men det bare registreres det ikke, jeg, husker jeg. Og husker jeg enda jeg kommer kjørende inn mot, og så ser jeg det her røde lyset. Da kommer jeg rett imot et lyskryss, det er heller jo bare 90. Rødt lys, rett igjennom lyskrysset med lastbilen. Jeg var helt kvalm mitt, bare satt bare sånn skjelven på rattet, for det er jo bare flaks. Ja, det var daglig flaks. Ja. At det ikke gikk alt. Ja, det er, ja, jeg vet ikke helt hva så, men jeg klarte, jeg har ikke registrert noe, men vi satt i time ut og time inn og time ut, altså. Det her er jo fartstumpet, bare du skal fra 60 til 50, så du fyker jo, her blir du passet på. Det er jo tortur å komme ifra... Tyskland, Italien, Frankrike, over i Norge. Ja. Det var vel Otto Jespersen, han hadde jo med seg en av hun damer som er sjef av et eller annet vegvesenet. Og han liksom intervjuet på dette med fartstumper. Og så er det meningen at du skal kunne holde 30 i 30-soner, 40 i 40-soner på de fartstumpene. Ja, mente du. Ja, da ønsker han.
Och lycka till, så fick hon en kopp kaffe. Ja, den såg jag. Den har jag sett. Ja, för det är inte alla fartsumpar här i Norge du kan ha fartgränsa. Det är bara helt säkert. Inte med en kaffekopp i handen. Nej. Det är inte det. Men också är du intressant i träning. Ja. Den kan vi självklart ha lite morgon med Kent Roger nytt på. Ja, det kan vi. Ja. Bara vänt, Kent Roger. Ja. Och reise och vin, likte du väldigt gott. Älskar att resa till Frankrike och Italien och gå på vingårdar. Har du varit med att tracka upp i sånt än? Nej, det driver jag egentligen inte med. Det gör man väl gärna på show? Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag inte. Nej, inte. Nej, okej. Det var på film. Jag vill ha fått en präfte. Jag har degorgert, men jag har inte... För gammalt då? Var det väl sådana jag gjorde, tror jag? Var det? Jag gjorde det säkert. Nej, jag hade någon stor press idag. Ja. Okej. Men har du sett den när vi är inne på sånt där, den Dan Børge Akere, när han ska få den här, det är ju något av det morsomaste klippet som existerar. Det är nu nere i Sør-Afrika eller Sør-Amerika, ett eller annat, helt ute som vill stammer. Och det tygger ju på ett eller annat frukta så det spyttar upp igen i, och detta börjar att göra sig, vet du. Och han ska smaka på det där. Där står ju så förväntningsfull och hjärtan, vet du. Och han... Nej, det har jag inte sett. Jag lurer på om det blev årets TV-øyeblikk en år, eller det år. Eller? Yes. Kanske det var så fælt att jag har fått trängt det. Ja, ja. Det är inte det du är ute efter, skjønner jeg. Du vil kose dig på... Jeg vil kose mig. Hva er så kjekt der nede? Ja, men altså, alt. Jeg har ikke vært det, men jeg ser for meg nydelige alléer, slott. Og... Nydelige alléer og slott. Och lavendel och sirissa och varme och sol och kjekke folk och god vin ja. Och god mat. Du spytter inte ut, den vin? Nej. Nej, nej. Det är jag inte. Ja. Men förstår du fransk nog? Lite mer. Ja, ja. Ja. Ja, men det ser jag, det är ju väldigt många ungdomar nu som börjar ha franska i skolan och Det är lurt. Ja. Mm. Jag tror inte jag ska prova med på det. Väldigt vanskligt språk. Hä? Väldigt vanskligt språk, ja. Ja. Men så har jag hört av det andra att det är inte så lätt. Det är inte så lätt att lära norsk heller. Nej. På polackarna har vi haft ja. Jag kan nog polska strof. Jag sa ju så mycket kurva hemma i stunden och små, han äldste var helt liten och gick i barnehagen. Och så han började ju ta i 2-3 års ålder. Kurva, sa han. Och så kommer han i barnehagen och där jobbar du för Polen. Så då fick jag ju till snack där att detta var... Ja, för karan i Polen, det är ju kurva i annan kvarsättning. Men så... barn och damer, det är liksom något. Det är inte. Okay, ja, okay. Ja. Jag spårar helt av. TV och film likte du väldigt gott och slappa av. Du är god på detta. Ja, jag är väldigt god på. Jag skjuter ut i en annan rättning hela tiden. Ja. Då får jag väldigt massa käft att jag är flink att avbryta. Ja. Ja, men jag ska vänta lite så kan du prata. Ja, du likte väldigt gott TV och film. Ja, jag slapp av med att se på TV. Ja. En massa filmer och serier. Mest serier. Ja. Vad är favoriten? Ja, vad är favoriten? Tippa Game of Thrones. Den har jag sett, den är fin. Ja. Ja. Det är så många. Jag kan inte välja egentligen. Nej, men Game of Thrones var grej. Ja. Peaky Blinders. Den är väldigt, väldigt bra. Den är väldigt bra. Det känns väldigt ny helt igen, ja, det? Ja. Ja. Och så är det lite förvirrande, för visst är det lite länge sedan du har sett den. Och så har du följt med på HBO för exempel, och så börjar Netflix att köpa dig upp, och så börjar de att släppa ut en och en säsong, och så står det en ny episode. Och så är det 3 år sedan du såg, och så är det ny, helt ny eller ny för dig liksom. Det är lite så förvirrande. Ja, nej, det är, men det är väldigt väldigt massa goda serier det. Ja. Deadwood, har du sett den? Nej. Den mår du se. Det är på HBO. Okay. Det är min allra största favorit. Jag tror jag har sett hela 5 gånger liksom. Yes. Helt fantastiskt bra. Ja, de är checkan ut. Ja, den måste jag. Den är knallbra. Och så när jag verkligen ska avreagera då med sig på sån Desperate Housewives of ett eller annat. För det är ju spännande. Och så är det när
Abbey, Downton Abbey eller ja, men Downton, åh, jeg elsker Downton Abbey. Ja, for det litt sånn, det sånn på side om side at det liksom voksne damer liker veldig godt. Downton Abbey er veldig gøy. Solsiden jo veldig gøy. Ja, det helt fantastisk. Og helt annet. Ja, helt nydelig. Ja, det liksom sånn ser det, så på side om side også, sånn, så det kan hele familien le og kose med, liksom. Det er knallgod. Det er det. Det er kanskje derfor jeg prater litt veldig mye her nå, da. Vi skal jo innom noe som er veldig vanskelig i dag. Og hvis jeg sier Amalie, det var jo din datter. Ja. Du er veldig flink å prate om det. Og dere har, du har blitt intervjuet om det før, og du holder foredrag. Vil du fortelle litt hva som skjedde fra starten? Ja, det kan jeg. Ja. Nå er det akkurat 5 år siden, 30. august, det er dødsdagen til Amalie. Så for 5 år siden i mai, da satt vi og spiste rømmegrøt hos foreldrene mine. Og da sa Amalie at hun hadde litt vondt i halsen. Da satt hun på venstre siden av meg her, og så på meg, og så sa mamma, jeg har litt vondt i halsen. Så sa jeg at, ja, men da må vi ta og gå til lege i morgen, fordi at du skal jo besøke Marie, som bor, en venninne som bor vekk da, neste helg, så vi må få det frisk igjen. Så vi gikk jo til lege dagen etterpå, 2 ganger faktisk, fordi hun var så elendig, men det var ikke noe utslag på noe. Så det var en torsdag, og så fredagen kom, og lørdagen var litt bedre igjen, så vi var jo til lege, tror jeg, fredag også. Så kom helga og søndagen, og hun var blitt bedre, og da var vi i konfirmasjon. Så kom mandagen, og vi var til lege igjen. Og så kom tirsdag, og hun måtte ta nye blodprøver. Og onsdag så braket det løs. Da var det i hu og hast til Haukeland med beskjed om at hun hadde fått leukemi og at det sto om timer. Så da kunne vi ikke ta helikopter fordi blodet var så tjukt, altså det var så stor risiko å ta helikopter med tanke på blodpropp og komplikasjoner at vi måtte kjøre med ambulanse da. Så når vi kom inn så var det jo rett på benken og beinmarks prøve da, og det er vel det verste jeg har vært med på å sett, for det hadde ikke tid til å gi noe bedøvelse eller beroligende eller noe som helst, så det var veldig smertefullt, så det damper jo av og så det husker jeg ekstremt godt med sammen vi kom inn, for det måtte gå så veldig raskt fordi at det var så aggressivt at hvis de ikke hadde sett i gang med en eller annen form for behandling der og da, så ville hun dø med en gang. Så det var starten. Og siden så ble vi jo der i 96 dager, og hun fikk cellegiftkur på cellegiftkur, men den virket jo ikke. Den tok ikke kreftcellene. Så det blusset jo bare opp igjen. Og så kom vi da til ut i august, og hun fikk enda en cellegiftkur, og det så ut til at den hadde endelig tatt kreftcellene. Så da var det håp. Men det gikk jo bare 2-3 dager, og så eksploderte kreften i hele kroppen. Og så fikk vi da beskjed om at det var ingenting mer å gjøre, og at vi hadde mest trolig 2-3 dager igjen før hun døde. Men det gikk 9 dager før hun døde, og de 9 dagene er jeg veldig, veldig, veldig glad for at vi hadde, for da var det ro og fred. Og hun fikk all den smertestillende hun trengte. For det kunne ikke gi henne alt hun trengte før det.
Och vi hade det väldigt fint. Det virker som hun blomstrer opp, og det jo sånn som skjer når de kutter all medisin eller cellgifta, at kroppen blir litt bedre igjen, virker nærmest som om det har kommet seg, men så er det større stopp. Så da døde hun klokka 16:30 på morgenen den 30. august i 2017. 17 år gammel. Ja. Så vi feirer 17-årsdagen i juli på Haukeland. Det er ikke mye rettferdig. Nei. Men sånn kan ikke man tenke. At det hjelper ikke å tenke hvorfor skjedde det oss. Hvorfor akkurat Amalie? For som mannen min sier, ja, hvorfor skulle det ikke skje oss? Men alle tenker jo at det aldri skal skje en selv. Ja. Men så står du der. Ja. Ja. Det er... Ja. Og dere har jo på en måte tatt en tydelig bestemmelse på hvordan dere skal takle det og leve videre. Ja... Det kom jo etter hvert da, for i starten så er det jo, da snakker vi jo bare overlevelse. Og bare få dagen unna, sove, ny dag unna, sove, ny dag unna, sove. Så vi har jo aldri lagt oss under dyna. Vi har jo aldri leie en dag under dyna. Vi stod opp, vi stemte med en gang at vi skulle stå opp til vanlig tid, spise, kle på oss, gå, og gå, og gå. Så vi gikk jo lange fjellturer i mange uker. Og det var vår måte, så vi gikk i timesvis uten å si et ord opp på fjellet, og grein og tenkte og bearbeidet og jobbet intenst. Fordi at du er jo så utslitt i hodet, men du trenger å slite ut kroppen også. Så det å være da fysisk aktiv, det gjør at du kanskje kan få litt søvn da. Og ja, bedre søvn. Og selvfølgelig, hva hjelper det å sette seg ned i en stol eller legge seg i senga? Det blir ikke noe lys ut av å ligge under dyna. Nei. Så når da snøen kom, så reiste vi ut av landet i noen uker. Og jeg grein de første 14 dagene i møte med alt som jeg vet Amalie hadde likt. Så det var noen merkelige greier. Jeg satt rundt på alle mine restauranter og bar og gikk forbi masse butikker, og jeg grein. Og betjeningen kom liksom med alt i orden her. Ja. Men det er jo en måte å bare gå inn i det på og stå i det. Møte alt som er vanskelig. Du har jo ingen valg. Den må jo gjennom det. Må igjennom. Det er det. Og så er det jo da å velge hvordan du vil gjøre det. Ja. Og vi valgte vår måte. Som var å være veldig aktive. Og engasjere oss. Vi var jo over 100 stykker som sprang for Amalie mitt hjerte da i april i 2018. Så det var jo et stort opplegg rundt det. Så der brukte vi jo mye tid og energi på det. Og jeg måtte jo trene meg opp så jeg kunne springe en halv maraton da. Jeg har du har ikke sprunget før. Jo, men ja. Jeg hadde ikke sprunget halv maraton, så da trente jeg litt da i januar, februar, mars, og så kom april på løpet da. For løpet i Bergen er ganske hard. Ja. Så,
Og så engasjerte meg jo i kreftforeningen, og ble leder for de frivillige kreftforeningen sin temakafé i Førde. Og vi gikk på sorggrupper i Bergen og i Førde om et annet den vinteren, og det hjalp oss veldig. Og vi snakket med media, og delte vilt. Ja. Ja, for jeg tenker, altså, dere, det hørte jeg i hvert fall før du kom også, at på en måte dere har tatt et bevisst valg om å leve livet, på en måte. Altså, og det er jo, det er veldig nyttig for de som vil komme opp i en sånn situasjon, for flere vil jo komme opp i en situasjon og høre, for at noen velger jo det ikke. Altså, kanskje ligger under dyna og tabletter og alkohol, og noen orker ikke mer. Altså, det er jo, det er jo, det er vel det tøffeste at mennesker kan oppleve å miste barn. Ja. Men det er jo... Og jeg forstår det, at det enkelt gir opp. Det skjønner jeg. Men for min del så hadde ikke Amalie vært stolt av meg og Torbjørn hvis vi hadde lagt oss ned og latt oss gå til grunne. Hun ga aldri opp, og da kan ikke vi gi opp. Og jeg lovde hun at hun aldri skulle bli glemt. For det var jo noe av det hun sa til meg da, på slutten, at tenk hvis alle glemmer meg, mamma. Og da sa jeg at det skal ikke skje. Så jeg kunne jo ikke legge meg ned. Nei. Jeg hadde jo et oppdrag, og jeg har et oppdrag. Ja. Det er å holde hennes minne levende. Ja. Dere hadde veldig mange rundt dere. Det hadde vi. Ja. Det har vi. Både på sykehuset og i etterkant. Ja. Vi har jo en stor familie, så. Så vi hadde kjempegod hjelp på sykehuset av to av søstrene mine som var der hele tiden, bare bytta på, så vi kunne ta oss av Amalie, og de tok seg av mye av det praktiske og avlastet oss der. Så det var veldig bra. Ja. Og så har vi jo, jeg har jo totalt 4 søstre da. Ja. Og masse søskenbarn, og hadde Amalie, og ja. Så vi er en stor gjeng. Ja. Så alle var involverte. Ja. Og det også er jo en styrke, fordi at du står ikke alene i det. Det er så mange som har vært der, og som har sett, og som har vært gjennom det samme, og som sørger sånn som du. Så du er ikke alene. Nei. Og det er så mange som vet. Altså ble du på en måte blitt overrasket over hva som bor i deg? Altså, har vi mer i oss enn ja, absolutt. Når jeg tror det er tomt, så er du kommet halvveis. Ja. Ja. Så... For det er jo ikke så vanlig i dagens samfunn med vaksiner og alt. Altså, hvis den går 100 år tilbake i tid, så var det jo store unge flokker, og ikke uvanlig å miste barn, på en måte. Dette med å maule på, jobbe. Men er det klart, alle takler det jo forskjellig, sant? Alle får forskjellige reaksjoner. Og, ja, det gjør man. Jeg tror nok i drag sug av energien dere, så viser dere en vei til andre, så at det går an å takle det sånn. Ja. Bruke energi og produsere energi, og få med seg mange og holde minne ved livet. Ja. Så det er det å klare å gå ifra å bare overleve til å begynne å leve igjen. Og det tar litt tid. Ja. Å klare å finne tilbake til ja. Gi slipp på alt det svarte og sinne og ja. Var det noe tidspunkt dere bestemte dere på en måte, eller sa dere det hele tiden og kjempet og prøvde på en måte? Det kan du si, det var et tidspunkt, altså det var et spesielt tidspunkt. Vi hadde vært på sorgsamling på Gardermoen, og da var det 6 uker siden Amalie var død, og vi reiste da ned dit, en sånn helgesamling for foreldre som har mistet barn,
Og der var det, vi var vel 20 eller 25 foreldrepar. Og vi hadde mistet for 6 uker siden. De fleste lå på 2-3 opp til 9 år siden. Og så hørte vi på deg fortelle at de ikke klarte å komme tilbake i jobb. Kanskje de klarte å jobbe 40%, så datte de ut igjen. Det var vanskelig å være i sosiale settinger der folk lo. Og i lunsjen på jobb. Og de klarte ikke å stå i det. Det var nitrist. Så etter den første dagen, så når vi var ferdige, så gikk vi opp på hotellrommet og bare så med skrekk i blikket på hverandre og sa at vi kan ikke ha det sånn som dette her for resten av livet. Det går rett og slett ikke an. Ja. Og så skiftet vi full fart og ut og fant de bratteste bakkene vi fant. Det var ikke så enkelt der nede. Vi fant noe greier. Og gav på oppgjørende av disse bakkene for å slite oss ut da. Ja. Og vi var helt sjokkert. Vi kunne ikke gå inn i et liv sånn som de beskrev det. For resten, det går ikke. Da er jo ikke det vits. Nei, og så tenker jeg på alle de rundt dere. Altså, dere er nå med på å skape energi, skape glede, i stedet for å bare å dra ned altså der rundt seg dere blir jo sånn som det virker for meg, altså noen som nesten andre kan støtte seg på og lære av altså at en aktivt skal inn og ta en sånn rolle, det er jo sikkert veldig vanskelig, men det er jo det absolutt beste, kan jeg tenke meg å få bruke energi, som du sier og ja det kom ganske naturlig og i forhold til sånn som vi er bygd rett og slett og Amalie også, som var så ufattelig sterk både mentalt og fysisk og som ikke ga seg og aldri klagde uansett hvor forferdelig det var og så Vi kunne ikke legge oss ned, altså det ligger ikke i naturen vår, rett og slett. Religion, er dere? Det er dere religiøse, helt på seg. Hva skal jeg si? Som vanlig. Ja. Som vanlig. Men det er nok... Mange ting gjør støtte der, da, ja. På en måte. Altså. Men det er altså når... Man kan jo si det at nei, herregud, jeg tror ikke på noe som helst. Jeg er ateist, og nei, det finnes ingenting, og bla, bla, bla. Men så står du i denne situasjonen, og så ser du 17-åringen som griper tak i den barnetroa, og så spør om den andre siden, om vi har noen der som venter. Og der vi ser at sykehuspresten blir så viktig og det å be om et mirakel hvor utrolig viktig det var for hun og det var det jo selvfølgelig for oss også da vi så jo hvor mye det betydde for hun Og jeg tror jo at jeg skal møte henne igjen. Jeg tror jo at hun er her. Jeg hadde lyst til å spørre om det. Ja. Men det må jeg holde på. Ja. For jeg må tro at jeg skal få møte Amalie igjen. Ja. At det ikke bare er slutt. Det er nok... Jeg kan vel si at jeg er vanlig, ikke mer i hvert fall. Mm. Men at det er mer mellom himmel og jord enn vi... vet, det er det nok. Og at om ikke det er akkurat sånn som det for eksempel står i Bibelen, eller om det er akkurat sånn som det er i Buddha, eller sånn, men at det er nok energien vår, ja. Det er, et eller annet. Og så, ja. Det er jo fint å ha noe å se frem til også, på en måte. Altså, ikke bare kvise seg, men ja. For før så skulle jo jeg bli 150 år, for jeg skulle jo, jeg måtte jo passe på ungene og barnebarn, og jeg kunne jo ikke dø, jeg var livet for å dø. Ja. Nå er ikke det
Det er ikke noe big deal. Ja. Nei. Når jeg dør, så møter jeg Amalie. Ja. Så fint, jeg har ingen behov for å bli 150 år lenger. Ja, ja. Nei. Nei, men det er en fin tanke. Det er, ja. Og han har kanskje å se for seg hvor det bærer hen, på en måte. Da. Ja. Og hvor hun i dag. Altså, ja. Det er greit å kunne ha noe å håpe på. Ja, ja. Mm. Det er det, absolutt. Dere er skikkelig tøffe. det er dere. Jeg tror dere, både for deres egen del og der rundt, og Amalie og alle, at ta det valget som dere har gjort, det er nok uten tvil det var absolutt beste. Det var i hvert fall viktig for oss. Ja. Det var sånn vi ville, eller det var det. Ja, ja. Og av og til så lurer jeg på hvordan vi har klart det. Ja. Så kanskje vi har fått hjelp. Ja. Ja. Så er det stafett for livet. Mm. Det er dere med å arrangere. Ja. Ja. Det skal være nå i Førde. Det skal være noe i Førde, det er ikke lenge til. 10. og 11. september. Ja. Da braker det løst. Og stafett for livet. Ja. Det er 24 timer. Ja. Ja. Og så får jo folk litt hetta nå da, for at de hører stafett for livet. Og de tror at dette her skal være et idrettsarrangement der vi skal konkurrere mot hverandre, og vi skal springe. I 24 timer, men vi skal jo ikke det. Vi skal jo ikke konkurrere mot hverandre. Vi skal jo gjøre noe sammen. Og stafett for livet, det, altså, det du kan gå, du kan bruke rullator. Hvis du har lyst til å jogge eller springe, så kan du gjøre det. Ja. Og om du går en runde på en time, eller du går 10 runder på en time, spiller ingen rolle. Ja. Viktigste er at du er med og deltar. Og her er, altså dette er, altså du melder deg på, om du er enkeltperson, eller om du er et bedriftslag, eller vennelag, eller hvem som helst. Du får opprettet et lag, eller så blir du med på et lag. Ja. Fordi at det er jo, hvis du går helt alene, skal gå som et lag alene i 24 timer, det blir jo kanskje litt mye for de fleste. Ja. Men du har jo, mange har da en bedrift som de kan melde seg på sammen med, eller vennelag, eller familielag. Kanskje du har noen i familien som du vil gå for, som er rammet av kreft, eller som har hatt kreft, eller kanskje du har mistet noen. Så da er det rett og slett å gå inn på Stafett for livet, finne før det. Gå på påmelding, meld deg på et lag, eller meld deg på for eksempel Kreftforeningen sitt åpne lag. Der kan hvem som helst melde seg på og bli med. Men tanken er jo at alle som kommer blir der i 24 timer. Det er tanken. Tanken er at en eller flere på laget skal være på bana i hele de 24. Kontinuerlig. Sånn at laget har alltid en representant på banen. Ja. Og de fleste kommer og tenker at ja, jeg skal nå gå mine 2 timer, så tusler jeg nå hjem igjen. Ja. Men erfaring rundt omkring på alle andre arrangement da, som er, det er jo at de fleste blir jo mye lenger, fordi det skjer jo veldig mye. Ja. Det er veldig stemning. Ja, for det blir konserter. Det blir konserter, minikonserter, vanlige konserter. Det blir mye underholdning. Ja. Av ymse slag. Ymse slag. Ja. Til og med jeg skal råte meg. Til og med du skal. Ja. Men du må ikke komme splitter naken på en fjording i solnedgang, sånn som du gjorde på Vyfjellet. Det må du love meg. Da helder vi når folk våkner på en eller andre måte. Jo, det gjør vi. Men jeg tror du kan få ha på deg i hvert fall en liten dress. Jeg skal være påklædd. Av et eller annet slag. Ja, ja. Ja, nei, det blir spennende. Jeg vet jo ikke helt hva jeg har sagt ja til, men jeg skal være med og prate med folk, og lage litt intervju. Ja. Og, ja. Det,
Og mange blir der i 24 timer. Ja, mange blir der i 24 timer. Det men det ikke sånn at du må. Du kan du gå hjem og sove litt og komme ned. Ja, du kan være der i 5 minutter, du kan være der i 5 timer, du kan være i 24 timer. Ja. Uansett, du kan komme og gå som du vil. Ja. Det kan. Så for alle som hører, så er det egentlig bare å komme ned. Det er bare å komme ned. Når man er påmeldt eller ikke, så er det velkommen til å komme ned. Ja, og kommer du ned uten å være påmeldt, og du har lyst å gå, ja, så er det mulighet å melde seg på lag direkte der. Ja. For eksempel, som jeg nevnte i stad, Kreftforeningen sitt. Ja. Eller kanskje du har noen andre du kjenner som har lag, så kan du få gå med deg. Så dette ordner vi. Og det er sikkert noen galninger som har tenkt å holde det gående med jogging i 24 timer også. Jeg har en. Ja. Det er mannen min. Å ja. Han skal være med i 20... Han har opprettet Amalie i mitt hjerte 2. Ja. Og han skal da holde på i 24 timer. Jeg skal han selv jogge i 24 timer? Ja. Det er lenge. Det er, hva skal vi kalle det? Oppvarming til Bislett 24. Han ble jo vært der også. Så, ja, Bislett 24, det er også 24 timer. Det er også 24 timer. Så det er indørsbane. Så han varmer opp med et fullverdig løp. Ja, så han varmer opp med å delta i 24 timer alene på... Ja. På stafett for livet. Ja. Så får vi nå se om det er flere som hiver seg med på den saken. Ja, for jeg leste jo i avisen en Håvard Slotten. Mm-hmm. Han fikk jo selv kreft og har overvunnet den. Ja. Og tok, det er payback til kreften på en måte, sånn at jeg forstår det. Ja. Så han skal være med og springe. Han skal være med, og han skal vi få høre mer om fra scenen. Ja, ja. Så det blir mye underholdning. Kan hende jeg og du må på scenen. Kanskje det. skal ikke se vekk fra det. Nei, men dette blir veldig kjekt. Ja, det blir det. Lørdag 10. september. Lørdag 10. september klokka 12. Ja. Da starter vi. Da er det åpningsseremoni. Ja. Med Brask og Bram. Ordføreren og Jenny, hun skal holde åpningstalen. Ja. Og så smeller vi i gang, og så gikk vi oss før klokka 12 på søndags formiddag. Og da er det inn i den Porsche, og så er det full gass ut igjen. Da er det inn i Porsche, og kommer seg noklunde trygt hjem, og slapper av. Ja. Kanskje vi har sjåfør. Kanskje det. Ja, så vi får se. Nei, men dette blir kjempekjekt. Jeg håper veldig mange møter opp. Det håper vi. Ja. Det er, vi ønsker, hva skal vi si, full arenaer. Ja. Så, og vi ønsker mer lag. Og, ja, og det skulle jeg si det, om en ikke har tenkt å springe, så er en hjertelig velkommen til å komme og være med på arrangementet uansett. Helt klart. Ja. Og det blir masse å se på, og det blir masse underholdning. Og får du da lyst til å gå, selv om du allerede tenkt du skulle gjøre det, så er det muligheter. Ja. Ingen problem. Og så er det jo selvfølgelig, så har vi da æresgjestene våre, det er de som heter fightere. Det er de som enten har hatt kreft, eller står i en kreftbehandling. De kan melde seg på som fightere. Og de æresgjestene, og skal være de som går første runde i front på åpninga, og så blir det ekstra, eller eget arrangement for de i et fighter-telt, så da får de litt ekstra godere der. Ja, kjekt. Så det håper vi at det er mange som hiver seg med på. Og jeg skjønner at folk er nervøse for covid og for folkemengder, men vi skal jo gjøre alt vi kan for at ting skal gå greit. Det tror jeg går veldig, det merker vi veldig. Vi er nå ferdige med trøkk-en-trøkk-arrangement i år, og vi hadde jo det i fjor når det var covid. Ja. Da hadde vi med hele helsestasjonen oppe, og det var enormt med testing. Ja. Men vi hadde jo et veldig begrenset antall, og det gikk jo veldig fint det også, men i år var det veldig litt snakk om. Ja. Det var, så det tror jeg ikke, jeg tror ikke det legger noen demper på det i år. Nei, vi håper ikke det. Nei. Og så er det jo også, det er jo en slags innsamlingsaksjon, sånn at det er jo, det bidrar jo til å være med og få inn penger til, går det direkte til forskning på en måte? Det går
till diverse både forskning och tiltak för kreftpatienter. Mm. Men mest går ju till forskning då. Ja. Och det är sånt som du säger, det blir ju samla normalt sett en god del pengar in på dessa här arrangemangen, själv om detta här inte primärt det är ett insamlingsarrangemang. Det är ett omsorgsarrangemang så det heter. Ja. Men de fleste lager, de velger å leie et lagtelt. Ja. Der kan du innrede med både det ene og det andre. Ja. Og så kan du lage aktiviteter som bringer inntekter da til kreftforeningen. Ja, ja. Så det oppfordrer vi jo alle lager til å lage liv og røre i teltet, og ja, være med og bidra på den måten. Ja. Nej, men det är väldigt kjekt och så bara ge folk helt sån fria för då ja, det då vet du aldrig helt vad som sker, men det kan ofta bli väldigt gøy. Bara fantasien som sätter gränser där. Ja, ja. Så det blir spännande. Det är liksom spännande. Ja, det är det det blir. Det blir spännande att se vad som sker. Så vi i arrangemangskommittén, vi är både spänt och nervös och allt på en gång, för det är ett stort arrangemang. Och det är stafettforlivet.no. Stafettforlivet.no. Og så er det på Facebook også, sikkert. Det er på Facebook. Ja. Da kan dere søke opp Stafettforlivet Førde. Ja. Da skal jeg gjøre det. Yes. Da blir jeg så ikke jeg glemmer det. Du må ikke glemme. Nei, dette skal jeg ikke glemme. Vi skal nå få piska deg inn hvis du glemmer oss. Ja. Det er bra. Vi henter det. Og så har du vært med på noe som heter Jentepust. Ja, det har jeg. Ja. Det var jo et arrangement som jeg var med på i februar 2020, og så smalt coviden. Ja. Men det var jo et arrangement som gikk her i Førde og i Sogndal. Ja. Samlet 600, mest dame, litt menn. Så der hadde jeg foredrag som en av tre foredragsholdere sammen med Karina Karl og Cecilie Skog. Ja. Og så var det Hjelmeland som var holdt musikken. Så det var veldig, veldig flott arrangement. Og ja, fint å være med på. Ja. Mm. Og du, det er da Amalie du snakket om, og det som skjedde. Ja. Ja. Er det, altså dette å snakke om det, sånn hjelper deg på en måte. Ja, det er, jeg sier at det er sånn terapi. Det. Ja, ja. Nei, vi har en kamerat, så er det også en del foredrag om døden og alt han har vært med på. Og sånn, og, ja. Det er ikke rent lite, men jeg har inntrykk av at det hjelper. Altså, det er ting som er vanskelig, altså snakke om det. Ja, helt klart. Det er jo veldig viktig å få ut av alle i dag, så er det jo veldig mange som sliter med psykisk helse og alt. Og, ja. Jeg tror du har en utrolig god oppskrift med fysisk aktivitet og slite seg ut og prate om det og engasjere seg. Det må en prøve å gjøre alle som har behov for det. Det har i hvert fall funket for oss. Ja. Og funket enda. Ja. Ja. Ja, altså vi er jo skapte deg sporene ofte inn på sånn, men som du ser fra naturens side, altså, vi er laget for å gå masse, lenge, langt. Mm. Det er det som tilfredsstiller vår hjerne. Det er, vi har lange bein, og altså, det er sånn fra naturens side vi er laget. Men de siste årene så er jo vi sitter jo fryktelig mye i ro. Altså, ja. Vi jobber hele tiden for å få det mer og mer bedaglig. Og så blir vi tjukk og deprimert, og så skjønner ikke vi hvorfor. Det er jo, jeg tror nok dette har kommet seg ut og gå. Det får utrolig mye gratis. Ja, det er lurt å slite kroppen ut også, ikke bare hodet. Ja. For at man tenker at man er så utsliten når man kommer ifra en stillesittende jobb, at man må legge seg ned og slappe av litt, men det kroppen egentlig vil ha. Eller ut og springe, eller ut og trene, eller ut og svømme, eller hva som helst. Ja, fysisk aktivitet. Fysisk aktivitet. Det tror jeg, det er lettere på det aller meste. Det er det. Ja. Så er det fysiske symbol. Ja, det har jeg en del av. Det er ikke bare jolleri. Nei, det er ikke fordi at jeg bare skal pynte meg. Nei. Hvis du ser det smykke som jeg går med her, det ser jo ganske slitt ut etter hvert. Det fikk Amalie av besteforeldre sine, min mor og min far, når de kom inn første gang og besøkte henne på Haugland. Og
Detta smycke det låg jag och såg på de sista dagarna när hon låg och sov. Så såg jag att det den här platan på detta smycke det gick upp och ner med pulsen hennes. Så när Amalia döde då sovna in så var det otroligt viktigt för mig att få det smycket rätt över på mig för det smycket måste fortsätta slå. Det blev ett symbol på Amalia och att hennes själ skulle kunna leva vidare genom min puls. Så det tar jag aldrig av. För det är det betyder massa. Mm. Och så har jag det armbandet på armen här. Det fick Amalie samma sort samtidigt då med det smycke så har runt halsen. Och då köpte det min far detta här armbandet till alla søstrene mine og alle søskenbarna til Amalie, altså alle som han var bestefar til, alle jentene i familien. Og de tar vi aldri av. Så er det også noen venninde av Amalie som har det, og noen nære venninde av meg som har det. Og de som ja, betyr noe ekstra spesielt. Så det skapar ett väldigt ja, vad ska jag säga, samhåll. Mm. Och ha det smycke allsammen. Ja. Så det tar jag helt aldrig av. Och så har jag varit rädd för att bli glömt. Nej. Ja, nej, nu har jag kommer aldrig att bli glömt. Och så har jag tatuerat mig. Ja. Här, det är ju då lite symboler. Det hjerte, det kors, det anker. Og det formet som et, hva skal jeg si, et armband og en lenke som blir slitt. Mm. Og den ene veien der ankeret, og den andre, der går det en fugl som flyr av sted. Så det er jo tro, håp og kjærlighet, og det er en livslinje henne som blir brutt, men det er jo håp også. Og så står det Amalie, mitt hjertegull, mitt alt. For det er det hun er. Hun er mitt hjertegull, hun er mitt alt. Og det vil hun alltid være. Ja, igjen, jeg tror ikke hun skal bli redd for å bli glemt. Nei, hun kommer aldri til å bli glemt. Ja. Hun er med oss 24 timer ja. I døgnet. Så hun ligger der alltid. Ja. Mm. Veldig fint. Og du har trening og prosjekt og alt sånt for å takle sorg og savn. Og, ja. Ja. Fordi at det går jo året, det går jo en slags syklus. Ja. Og når våren og spesielt sett når jeg begynner å nærme seg, så da river det altså. Mm. Det er vanskelig. Og så har vi hele sommeren, som egentlig er den flotteste tida, som er den vanskeligste tida. Og så har du høsten, der hun dør, og bisettelse, og alt det, og så kommer julen, sant? Ja. Så vi har, det er en sånn evig runddans. Mm. Så för ett år sedan så då var det begynte å bli vanskelig altså. Mm. Då klarte ikke jeg å finne grave fram mer motivation till att hålla mig i aktivitet så då hade jeg leit litt for mye på sofaen ja. Det siste året. Så för ett år sedan så fant jeg ut att dette her går ikke. Jeg må finne ett eller annet. Så då valgte jeg å kontakte Spenst og skulle ha med PT. Ja. Og så var jeg så griseheldig at det var han Kent Roger, han meldte seg som PT her, og han kunne ta dette her oppdraget.
Ja. Og det har ikke jeg angret en eneste dag på, for det, det hjelper jo uhyre for meg. Jeg har det fryktelig moro, ja. Samtidig som jeg var trent. Det kan jo være han har angret litt av det. Nej, han angrer ikke. Ikke det, hadde ikke du litt moro med han her? Jeg har jo hatt han med her. Du har hatt han med her, og den hørte jeg. Han, ja, han kvidde jo seg veldig på å være med på dette her. Men han, inni sitt, han satt jo inne på noen historier, så er jo bare for god til at ikke det kan komme ut. Det er helt fantastisk god. Jesus Christ. Og den der ene historien, den tok jeg rett og slett en liten prank med han. På. Ja. Og han gikk rett på limpinn og sa, herregud, dette er sikkert meg du snakker om. Det var det jo. Men, du hadde møtt henne polske vaskedame. Ja, jeg påstår jeg hadde møtt en polsk vaskedame som faktisk hadde fått psykiske problemer og datt ut av arbeidslivet på grunn av det her. Og meget mulig, hun har tenkt å anmelde det, men... Så jeg har fortsatt litt dårlig samvittighet for den pranken på, på Gent Roger, for jeg så de øynene da, det var litt skrekslagen. Holdt på dette gjennom gulvet. Vi må ha det litt moro med hverandre. Jeg hadde det veldig moro. Ja, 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 det var derfor jeg mente. Kanskje han angrer litt. Jeg vet. Ja. Nei, da. Ja, han tåler det. Han tåler det der, det er mye, mye moro. Men, ja. Og du var også inne, så han er... Så jeg inn hos Hanne, vet du, så det her er jo et superprosjekt, for at jeg har trening med han, da vet du, tre ganger i uka, og så trener jeg en gang alene. Ja. Den har han lagt opp til, så fire ganger trening, og så har jeg Hanne som passer på ernæring og kosthold, og jeg er jo en mønsterelev, for jeg gjør jo noe jakt i stedet for beskjed om. Jeg også har jo vært der, men jeg er jo veldig sånn prosjekttype, da. Så jeg går jo all in. Og så, men så kommer det gjerne et nytt prosjekt, sier jeg, til det første kveld var. Så, i hvert fall er det sånn langsiktig, så dette. Det er, her snakker vi langsiktig. Ja, ja. Så jeg har snart sysselsatt hele spenst borte, for nå har jeg, jeg går jo til han her muskelterapeuten, Magnus, og han også har jeg sysselsatt. Så, men ikke det deilig egentlig bare komme inn og så få så profesjonell oppfølging. Jo, det er det som er så deilig. Ja. Jeg kan komme inn, og så kan jeg bare gjøre nøyaktig som jeg får beskjed om, og jeg trenger ikke tenke. Ja. Det, altså, alt blir laget til, blir ryddet etter meg, vasket etter meg, så blir jeg geleidet bort til neste... Neste stasjon. Ja. Nå skal du gjøre sånn, og gjøre noe feil, så får du beskjed. Ja. Helt fantastisk. Så du angrer ikke på at du kom deg ut av sofaen? Å, herlighet. Nei, det, alle dere nei, det var som ligger hjemme på sofaen og tenker at jeg burde, det er egentlig bare hopp opp, slå TV-en, kom seg i bilen, eller sykkelen, eller gå ned på puls eller spenst, og så får du fantastisk oppfølging og Får jeg en PT? Det var pisketrullnøkkelen for meg. Jeg har det i hvert fall fantastisk, og det var nødvendig for meg. Ja. Det ga meg et bedre liv. Ja. Mm. Det tror jeg på. Ja. Og så er du personlig lite høytidelig. Du tar ikke deg veldig alvorlig. Nei, jeg ler fryktelig mye. Jeg tror da at jeg er den kunden som ler aller mest på spenst. Det er av og til da jomer i veggene der inne. Men det går helt fint. Og så, altså, jeg har jo skjønt at det er jo noe vi lever. Ja. Vi kan ikke bare utsette og utsette. Så her er det bare til å gønne på. Ja. Kjøre Porsche og bruke PT og reise på vingårder og ha det bra. Ja. Det er ingen som får det bedre av at jeg har det dårlig, så hvorfor bare kjøre på? Du smitter andre, og du drar med deg andre dragsuget inn i det positive. Og det er jo, i stedet for å gjøre det om motsatte, så er det jo en enormt positiv virkning. Ja, vi har i hvert fall... Ja, og dette med å være litt kjøløktidlig og kunne ha det moro på egen bekostning er jo en veldig god egenskap. Da. Det, ja da. Ja. Det beste jeg vet er å le. Ja. Det er
aller, ja, men det aller beste. Men det jo så mye bedre enn det motsatte. Ja, det helt forferdelig å ikke... Det nok av alvor her i livet, så vi trenger påfyll med det moroet. Det nok til alle. Ja, ja det det. det er og det her til det som smitter. Jeg hører jeg har en smittende latter av og til. Så det... Jeg ikke så veldig opptatt av hva andre måtte mene av måten jeg har håndtert savn og sorg på. Nei. For det skal fungere for meg, og det er det viktigste. Og det går ikke an å si noe annet, det er bra å kjøpe seg en Porsche, reise på vingården, trene og være positiv og lage arrangement i stedet for å bli veldig leisig og depressiv. Og, ja. For vi har, men de stundene er der jo også, sant? Altså du grin og herjer, ja, men du klarer å komme deg ut, sant? Og du blir ikke værende i det, men du tar den der når den kommer, og så går du, klarer å kråle deg videre, ja. I stedet for å synke ned og ikke komme deg noen vei. Ja. For det skal jo lite til, det er jo kanskje en sang, eller kanskje... stemning, eller noe jeg hører, eller hva som helst. Men det er jo ikke så farlig. Det er jo ikke få ganger jeg har måttet grått litt på jobb, fordi at det er et eller annet sant, som trigger. Men det er jo ikke noe farlig. De vondreste minnene sånn, blir jo til slutt fine minner. Kanskje, altså etter lang tid. Og det er jo det jeg har tatt tak i, alt det som var fint. For det var jo også masse fint i den forferdelige perioden. Mm. Sant? Og alle de gangene vi lo oss skakk og måtte ringe på sjuksøstren for vi var pissredde for at et eller annet skulle gå galt. Sant? Ja, ja. Og de kom inn og lurte på hva er det som skjer? Nei, vi er sjukk. Er det farlig for det og det? Sant? Ja. Så det, du må ta tak i disse små tingene som gjør at du heller kjenner på at du blir varm og øm om hjertet og får det smilet når du tenker på Amalie, i stedet for at du blir veldig trist. Så da tar jeg og skifter det fokuset fra å bli tung og deprimert til å heller se alt det fine som vi hadde. Det tror jeg nok hun må være veldig glad for deg. Jeg har en mor som ser på det fine og er sprudlende og energisk og ikke det motsatte. Takk skal du ha. Ja. Nei, men vi har kommet oss igjen, og jeg tror vi nærmer oss timen her. Det går, tida går fort. Det viktigste, utenom alle andre lærdoms og andre som kommer i sånne situasjoner kan ta med seg, da. Det er jo masse her. Men det er å møte opp på 10. september på Førdehuset klokka 12. Bli med og støtte opp om arrangementet. Ja. Du kommer ikke til å angre. Det kommer til å bli masse underholdning og masse ting som skjer, men aller mest så er det den der stemningen som alle de som er der skaper, det samholdet og den energien som er på hele arrangementet som folk sitter igjen med til slutt. Ja. Og så skal vi jo ha en veldig fin lysseremoni når det begynner å bli mørkt. Da skal vi minnes deg vi har mistet, og vi skal hedre og støtte deg som står i en kreftbehandling, eller har vært gjennom en kreftbehandling. Og da blir det en veldig stemningsfull og flott seremoni, som jeg tror ikke noen vil angre på at de har vært med på. Jeg tror det blir veldig fint, så jeg håper mange møter opp. Det håper vi. Og de som hører noe, så bli med og få med noen andre. Ja. Og så er det bare til å ringe hvis de lurer på noe, vet du. Ja. Bare et telefonnummer unna. Ja. Og på Facebook og på nettsiden. Okay. Ja, overalt. Ja. Da må du ha tusen takk for at du ble med på God Knall. Takk skal du ha. Og så sjås vi 10. september på Førdehuset. Klokka 12. Ja, det er vi. Ok, god helg til alle sammen. Ja.
Musik.